sammen, og velkommen tilbake til en ny video her på kanalen min. Og nå nærmer det seg desember, som vil si at nedtellingen til jul har begynt. Og jeg gleder meg sinnssykt til jul, jeg tror ikke jeg er den eneste. Aller mest tror jeg egentlig at jeg gleder meg til ferien. For da har jeg ikke skole, jeg har ikke lekser, jeg kan sove lenge, og jeg kan bruke mer tid på familie og venner da. Så det gleder jeg meg utrolig, utrolig mye til. Som i fjor tenkte jeg å ha en slags julekalender i mine sosiale medier, slik jeg hadde i fjor. Og i år har jeg fått inn ca. 18 forskjellige julekalenderluker da, med masse, masse, masse kult. Og siden det er 18 så vil det bli ca. annen hver dag. Det er ikke sikkert at det blir sånn der, første har jeg, tredje har jeg, femte har jeg. Nå kanskje jeg har første, andre, tredje, kanskje ikke fjerde, femte, sjette, ikke syvende. Det kommer litt sånn tilfeldig, så det er bare å følge med på blogg, Instagram, YouTube og alt sånt. Så får dere med dere alle lukene i hvert fall. Og jo, jeg har fått inn en del av tingene her, og så er det noen ting jeg fortsatt venter på. Men jeg tenkte å fortelle dere om noen av de tingene jeg har fått så langt. Så en av tingene som dere kommer til å få muligheten til å vinne i denne kalenderen, er da abonnement på Juliabladet. Jeg har to abonnement, som vil si at du vil få 8 utgaver av Juliabladet i løpet av en viss tid. Og hvis du elsker Julia, noe jeg gjør, og synes det er gøy å lese blader om kjendiser, mote og masse annet, så er jo det en perfekt luke for deg. Og ja, det er i hvert fall en av tingene jeg har, som er super, super, super kult. Deretter har jeg 2 gavekort på Junkyard, der hvert av gavekortene har 1000 kroner på seg, som vil si at det er 2 heldige vinnere vil da få et gavekort på 1000 kroner til Junkyard, og dere vet selv hvor mye jeg elsker Junkyard. Jeg har liksom 3 Junkyard hauls på YouTube min, så hvis du kanskje vinner, så bare sjekk ut de og sende noe du ønsker deg der. Så om du elsker Junkyard, de klærne dere har, så er jo det perfekt. Igjen så har jeg da 2 nye gavekort, og det er på Desenio, 1000 kroner hver, og Desenio, de har masse, masse forskjellige kule plakater. Det har kanskje lagt merke til, eller den der for eksempel, den plakaten er fra Desenio. Og så har jeg for eksempel dette, det har jeg også brukt i en annen video, hatt som bakgrunn der, og så har noen kanskje sett det Paris-bildet mitt, som jeg også har. Og så har jeg også den her. De har så mye forskjellig. De har naturbilder, de har sånne ting som dette, de har alt mulig, så definitivt. Sjekk ut siden deres om du liker interiør og liksom style rommet ditt opp med slike bilder og sånn. Det synes jeg fordi er supergøy. Så, 2 gavekort på Desenio. Superkult! Deretter har jeg 2 mangoklokker som jeg fikk fra Fridtjof E. Rasmussen AS. Og de tenkte jeg vise dere nå. De er superfine. Jeg har en selv. Jeg kan vise dem til dere nå. Jeg har en klokke som er med, jeg vet ikke om dere ser det, den er med gull og svart rems, og prisen på denne her er 898 kroner, altså verdien, så dere har mulighet til å vinne en sånn klokke. Og deretter har vi en annen som er med sølv og svartrems, og den har verdien 798 kroner. Så disse klokkene er sykt fine. De er skikkelig fine, og de er definitivt på ønskelista mi til jul hvertfall. Så det å kunne gi det i en julekalenderluke til dere er bare superkult. Så de to. Deretter har jeg 2 spillsett fra Taktik. Jeg har dette spillet her som heter Kjappe Svar, og så har jeg også Kokkeli Munke. Jeg har testet ut Kokkeli Munke på bloggen før, og jeg synes det er supergøy, så det er derfor jeg valgte blant annet dette som et av spillene dere kan vinne. Jeg spiller det med venner mine, og vi synes det er supergøy. Denne her har jeg ikke spilt før, og jeg gleder meg masse til å teste det ut. Så jeg tror disse spillene her er utrolig morsomme. Det vil være 2 vinnere. Hver vinner vil få Kokkeli Munke og Kjappe Svar. Så jeg har liksom
to sett med de da, fra taktikk, så det er superkult, og det er en uke. Deretter har jeg to produkter fra Mast, eller Makestyle, selger disse produktene, som er merket Mast. Yes, og dere har kanskje sett det i den forrige videoen min, som var en sånn giveaway-video med masse produkter og kule ting fra Makestyle, og jeg har noen av de her i dag også. Så en av kalenderlukene vil være denne Volum 2 Curlan fra Mast, som jeg har vist i den ene videoen, så jeg kan linke den også nede hvis du vil se hvordan denne her Volum 2 er. Jeg har også krøllet håret mitt, men på YouTube, så vet du også. Bare sjekk ut YouTube-kanalen min, for jeg krøller håret mitt med denne, og jeg viser den i en annen video, så du finner masse om du vurderer å delta i den luken med denne. Det er faen min favoritt. Hårkrøller. Dertil så har jeg også en annen ting fra Mast, som er en Gizmo Straightener, som jeg også viser i den forrige videoen min med en giveaway. Så det vil da være disse to, og i tillegg vil Makestyle sende to andre overraskelsesluker, på en måte. Og jeg skal ikke avsløre hva det er ennå, men personlig er det noe jeg har ønsket meg så sykt lenge, så det kunne gi det til dere er sykt kult, for det er sånn noe jeg faktisk har lyst på selv. Så, i hvert fall, du lever av disse to produktene fra Mast, en rettetang og en krølletang, og to overraskelsesprodukter, så det blir utrolig spennende. Deretter vil en av lukene være årets leke, hvis dere ikke har hørt om det. Og det er disse supersøtte bamsene fra Ty. Og hvis dere har hørt om dem, er jeg sikker på at dere har sett dem, fordi de er liksom overalt. Det er disse bamsene her med sånne store øyne med sånn glitter inni, og de er så fantastisk søte. Og da har jeg disse bamsene her, jeg kan vise deg. Jeg har denne musen her, og så har jeg denne hunden, og så denne katten, denne snømannen, denne rosa hunden, og denne enhjørningen, og det er helt klart min favoritt. Jeg har den som en sånn mini-versjon på nøkkelknippet mitt, og den er supersøt, og jeg elsker den, så broren min så de her i sted når jeg stod og pakket de ut, fordi jeg skulle filme videoen, og han ble så sykt sjalu for at han ikke fikk en, men da får jeg egentlig bare skaffe en til han til, kanskje. Men i hvert fall, de er supersøte, og det vil være slik at det vil være to vinnere, så en vinner vil få tre bamser, og en annen vinner vil få tre bamser. Jeg vet ikke hvordan jeg skal sette dem sammen, men i hvert fall, tre og tre. Og de er fra Team, og de er super duper duper søte. Det var egentlig de prøvene jeg har så langt. Jeg gleder meg utrolig masse til jul, og jeg gleder meg masse til å ha disse kalenderlukene på bloggen. Jeg sier ikke når de vil komme til bloggen, så det er bare å følge med hver eneste dag denne desember-måneden som kommer, og delta i denne kalenderkonkurransen da. Så jeg håper du likte videoen. Om du gjorde det, gi den en tommel opp, og om du vil se flere videoer her på kanalen min, ta gjerne og abonner, så sees vi i min neste video. Ha det!